Denne sorgen jeg har, ingen forstår min smerte. Nei, sa Su, det der blir for trist. Finn på noe med litt mer fart i seg. Verden er vårt felles hjem. Nei, nei, alt annet enn den. Nå har jeg plukket meg ned en kokosnøtt. Diddly diddy, flere andre ligger alt i rad. Store, små, noen som en melon. Dette hadde jeg aldri måttet gjøre for Mufasa. Hva? Hva var det du sa? Ikke noe. Du kjenner loven. Jeg vil aldri høre det navnet når jeg er til stede. Jeg er kongen! Ja, visst. De er kongen. Jeg bare nevnte det for å illustrere forskjellen i kongelig arbeidsgiverholdning.